Jeg heter Julie. Jeg studerer klesdesign på Oslo Met. Det handler liksom om designprosessen. Så alt fra hvordan utvikle en kolleksjon, lage en bedrift ut fra det. Alle de forskjellige leddene innenfor klesdesign. Litt usikker på hva jeg har lyst til å gjøre videre. Det er veldig mange forskjellige jobber innen klesdesign. Drømmen hadde vært å jobbe som designer i en liten norsk bedrift. Det hadde egentlig vært det kuleste. Jeg tenker egentlig å ta et friår, og så bli litt bedre kjent med moteverden, rett og slett. Bli kjent med bransjen. Det er ikke sånn at man kan bare ta en master i klesdesign og håpe på om å få jobb. Man må på en måte jobbe seg mot en jobb, da. Så jeg har litt lyst til å finne ut av hva som er mulighetene og hva som vi har behov for i det norske klesmarkedet før jeg tar en master.